bidrar til en politisering av skolen, og til kultur der lojalitet til kommunalstyret kan være med på å stresse skolens personale, hindre utvikling på skole, og bidra til en mulig avprofesjonalisering av lærere. Nå, vet du. Nå skal vi skikkelig djupt. Her er det. Her er altså hvordan foregår det her i Oslo-skolen. Jeg har strategisk kart, og jeg har selvfølgelig, så Tom liker så godt, visjoner. Som er umulig å være enig i, men som er helt selvsagt også. Alle gjør det uansett, men jeg må si at vi har en visjon. Sånn? Alle skal gi muligheter og sånn. Vi henger ikke oss opp i det. Og verdier har vi. Og så har han en fiffig ting, for jeg sniker jo denne Oslo-skolen-logoen. Men akkurat på strategidokumentene, så er det natt. Jeg har aldri funnet hvorfor. Men det er det. Det er sånn jeg driver med om natta. Poenget er at i det strategiske kartet så meisler en ut læresetningene som alt skal styres dette. Og vi skal ikke se på alle de, men vi skal se på et par stykker. Noen av de har dramatiske konsekvenser. Rett og slett på ordlyden. Bruker. Det er altså barna. Ungene. De bruker. Alle skal lære mer. Imperativ. Skal. Du skal lære mer. Du skal lære mer uansett. Det er umulig å ikke lære mer, for det skal du. Og da går pila opp til 100. Og så, elevenes grunnleggende ferdigheter, hva snakker vi om da? Da snakker vi om resultatet på nasjonale prøver. Vi snakker ikke om skolens formål eller bredden i skolen, og så videre. Grunnskolepoeng, hva det måtte være. Vi snakker om grunnleggende ferdigheter. Og kunnskaper i basisfag, det er de andre fagene som plukkes ut, er betydelig forbedret. Vi skal ha framgang. Det er det strategiske kartet. Det kan ikke du være uenig i. Så hvordan foregår det her da? Det en har i Oslo-skolen, som er nesten ikke til å tro, og som er nesten ikke kan å lese, det er det en kaller risikostyring. Her er retningslinjene for risikostyring i Oslo-skolen. Og jeg tenkte fordi at, sånn at dere ikke tror jeg har funnet på det her, så har jeg originaldokumentene, så skal jeg prøve at jeg fatter igjen å lese opp det her. For det er ganske interessant. Altså, risikostyring. Å sette mål er statsstyring, å sette mål for hva virksomheten skal oppnå, måle resultater og sammenligne med målene, bruke den informasjonen til styring, kontroll og læring for å utvikle og forbedre virksomheten. Jeg skal ta strategiske initiativ. Med strategiske initiativ forstås tiltak som gjennomføres for å redusere risiko for måloppnåelse. Vi ser allerede nå at vi begynner å slite med et svært upersonlig språk, så da vi ikke klarer å henge med på slutten av setningen. Jeg skal si det en gang til. Litt fort. Med strategisk initiativ forestår tiltak som gjennomføres for å redusere risiko for måloppnåelse. Risiko er det viktige her. Jeg skal identifisere risiko. Hva hindrer oss i å nå målet? Hva var målet? Alle skal være med. Inn i himmelen. Risiko. Så, en skal velge seg styringsparameter, angi den målmetoden, eller kvalitative vurderinger som skal brukes for å angi måloppnåelse. Styringsparameter måler eller beskriver direkte eller indirekte i hvilken grad man oppnår resultater med det strategiske initiativet tiltaket. Ja. Så skal en lage en ambisjon. Det gjør at du plutselig så har du laget en organisasjons- og et styringssystem som forenkler grassat, som det heter hjemme. Du har altså mål, og så lager en sånn, når dere ser på sånne styringsfolder, så lager en enten tre, eller pyramider, eller pile. Det er visuelle overforenklinger av hva skole er blitt til. Noen plasser lager sånn Rubiks kube, det skal jeg se på etterpå, med farger som er bra og sånn. Sånn Duplo-variant. Men vi har altså målet, så har vi identifisering av risiko, og så har vi tiltak som da gjør at vi når målet.